Ja, landsmøte. Etter Trygves tale så sier jeg vi vil Nord-Trøndelag. Jeg som fylkesleder ønsker å støtte opp under og videreutvikle det som skapt av innbyggerne gjennom hardt systematisk arbeid gjennom generasjoner i fylket vårt. Et fylke der det godt med plass for barn og unge å vokse opp i, og der innbyggerne og næringsliv ser muligheter for verdiskaping og vekst. Det kommende fylkesvalget i Nord-Trøndelag vil være et valg mellom Senterpartiet i Nord-Trøndelag, som vil videreutvikle innholdet i fylket vårt videre, og de partier med Arbeiderpartiet og Høyre i spissen, som ønsker å legge ned fylket vårt og gå inn i en stor region. Denne uka har vi sett at Arbeiderpartiet og Høyre sin monostrategi for fylket vårt gir utslag i praksis. Sentralisering av funksjoner og arbeidsplasser ut og bort fra Nord-Trøndelag. Politiet først ut. Høyskolen står for tur. Og hva blir det neste? Jeg minner om at vi i dag er to fullverdige sykehus. Er det noen som virkelig tror at Helse Nord-Trøndelag gir noe fremtid inn i storregionen? Og hvilke utslag vil henne få for sykehusene våre? Vi vil være tydelige. Akutt- og fødetilbudet, versken på Levanger eller Namsos, skal røre oss. Senterpartiets tillitsvalgte i Nord-Trøndelag har fått velgernes tillit i mange av hennes samfunnene, og vi i dag 14-23 kommuner har vi ordførerne. Nord-Trøndelag er et distriktsfylke med gode småbyer, livskraftig bygder og lokalsamfunn som har gitt oss en balansert vekst og utvikling. På mange måter er det et ideelt utgangspunkt for det grønne skiftet som landet står framfor, industrielt og verdimessig, som mange snakker om. Så vi spør oss, hvorfor i all verden skal vi ødelegge det vi har skapt og har mulighet til å gå videre på? Endringer vil komme, og endringer er bra hvis de er kunnskapsbasert og gjøres skrittvis i samarbeid med næringsliv og innbyggere. Og det er ikke sant at vi stretter imot en hver endring i Senterpartiet. Men vi er for utvikling, ikke avvikling. Vi tror på evolusjon og ikke revolusjon som regjeringen legger opp til. Endringene som den sittende regjeringen nå kommer med på område etter område framstår som en reform med sentralisering som det eneste hovedmål. En av fortrinnene i Nord-Trøndelag er samspill og forståelse mellom fylkesmann, kommuner, fylkeskommunen og frivillighet og næringsliv. Det har gitt en merverdi. Det er 2+3 like godt til 7 enn 5 i fylket vårt. Dette samspillsmodellen er satt under press nå, når Arbeiderpartiet i Nord-Trøndelag har sluppet taket på fylkesmodellen. Og nå synes jeg de fremstår, etter mitt syn, som regjeringens lakeier i gjennomføring av en sentraliseringspolitikk som vi ikke har sett sidestykke. Derfor sier Nord-Trøndelag Senterparti, vi vil Nord-Trøndelag. Så, kjære landsmøte, tenkte jeg å ta dere med inn i noen bilder i forhold til Nord-Trøndelag, og vise til en flik av hva vi har tenkt å kjempe for i valgkampen. Jeg håper det lett seg gjøre, så vi får se det.